Når du skal ta oss og smøre skia dine, så har du sikkert noe gammelt fra i fjor, og da er det særdeles viktig å gjøre den ordentlig rein. Da legger jeg bare duken oppå den gamle smøringen som ligger her. Bare deler vi av den. Så har vi noe som heter baseklister. Den her får du på spray, som er mye enklere å få på da, men nå bruker jeg den her sånn. Den kan du bruke en sånn her, så bare ser du at den ligger, så den får lov til å ligge der og godgjør den seg. Det er sikkert en del smøringer fra fjorårets påske, og da ligger det veldig mye der, så da kan det være veldig greit at den får lov til å ligge der litt og godgjøre seg. Da har du en sånn skiklingsspade, og så legger du den oppå duken. Klue med dette her, at du får all den gamle smøringen inn i duken, så slipper du mye gris. Så drar du bare den over. Sånn som det. Og så skal det ligge, og så ligger den gamle smøringen inn i duken. Da får du en rein og fin ski. Når vi har gjort den rein og fin, så er det veldig greit å røbbe litt i midtre zonen, der feste zonen er på skien. Da har jeg markeringer på min ski, som du ser her sånn. Og da er det viktig å røbbe den delen som festesmøringen skal være. Det jeg gjør da, tar jeg bare lett sandpapir nummer 100. Bare dra bare over. Bare en par ganger. For da fester grunnvoksen seg bedre til skien. Etter det så kan du bruke et baseklister. Det er ofte enkelt, og det som er enkelt er ofte det beste. Men her så kan du også smelte inn en grunnvoks ned i såren her sånn, og da bruker du strykejern. Men det går an å bare bruke en sånn spray som det. Da legger jeg bare erket mot de strekene som er zonen på den skien her. Rister godt. Legger et tynt, fint lag med det. Og la det bli tørt. Oppå der så velger dere vokser som er til den temperaturen den dagen dere skal gå. Når du skal legge på en voks som er til det føre som er den dagen du skal gå, så legger du tynne, fine lag. Legger vi sånn. Fra den ene siden og inn mot midten. Går du fra de merkene som jeg har på skien her. Her er festezonen. Tynne, fine lag. Sånn som det. Kan også smelte inn med smørjern, men jeg vil gjerne vise dere at du kan bruke helt vanlig kork med å få det ut. Da begynner du fra yttersiden og inn på skien. Skal vi se. Drar du inn mot midten på skien. Inn mot midten der. Herifra og inn mot midten på skien. Det er bedre å legge flere tynne lag enn et tjukt lag. Så får du det godt inn i såren.
sant? Hvorfor du tar det den veien, det er at midten på skien har det største spennet i skien, og da legger det seg der for å ut og tar herifra, og helt bak så ligger all festevoksen bak. Sånn som det. Det som er også viktig, du har en glidesone på skien. Her er det mange produkter som du kan bruke. Her gjelder det også likedan det at du har rette spenn på skien. Du skal ha god glid, og så skal du ha godt feste når du har behov for det. Alltid på en ski, du gjør en skien med den her base cleaner. Bruke duken. Du skal helt sikkert bruke den jeg hadde på voksen, det er viktig. Gjøre en skje, gli over. Vanligvis så er det du gjør først, det er at du tar glidesonen først og har festesonen etterpå, så at glidesonen er klar før du begynner med festesonen. Jeg skal bare vise dere hvor lett det kan gjøres. Så har du gjort den der. Og for at voksen skal feste seg bedre, så har vi en fibertekstduk som er litt grov for å åpne litt borer og så at glidevoksen skal feste seg bedre. Så holder man den noen ganger. Så det går over med litt duk igjen. Så det. Da er det klart til å gå over på glidesoner. Det som er viktig, det er at det er masse produkter som du kan bruke. Her er det mange muligheter. Det er jo klart at her kan du også smelte inn CO10, men jeg skal vise dere en veldig enkel og fin måte å gjøre det på. Da har vi et produkt her, en sånn basevoks. Det ligger under glidesmøringen for at den øverste voksen skal feste seg bedre. Rister du den godt, smører den på. Veldig enkelt og greit. Den ligger til den er tørr. Da får du en hinne på den. Når den er tørr, så bare går over med den her sånn. Og da vil du få hvite små partikler derfra, og da børster du til du har fått vekk de. Og til slutt da, så har du lagt grunnlaget for den glideren du skal bruke den dagen. Her er det også temperaturer som viser hvordan grader den går for. Rister du på det, smører den på. Lite tyttlag. Det er et produkt som alle kan bruke, som er veldig enkelt.
så har vi litt dårlig tid og vil gjerne ut på ski så fort som mulig, så en veldig grei måte å gjøre det på. Da skal dette her bli tørt, ikke sant? Og så går det over med et årsbørste eller nylonsbørste da. Sånn som det. Det var det hele.